Kan du fortelle meg hva som har skjedd i dag, da? Nana er gravid, og hun har født seks egg. Men det ene var dødt, og i dag har det skjedd noe skikkelig spesielt. Egget har klekket! Kom. Nå, ja, du er ikke store kar, du. Nei, du er bare en liten, liten, liten kar. Hva ja, er kar? Jeg vet jo ikke. Det kan jo være ei, ei jente. Kar, det betyr mann. Men en, en liten kylling? En liten kylling, du. En søt, liten kylling. Her er cocoa. Den gule, oransje, røde der. Og den der hvite og lilla-blå. Den, den er nanai. Fordi nanai på filippinsk, det betyr mamma. Mm. Først så het den nei nei, og det likte vi ikke. Hun ligger der og, og ruger på egga for at det Ikke bare egga. Og på øh, kyllingene. Det er viktig å ryke på babyen. fordi ja. babyen er kaldere enn eggene. Fordi, ja, babyen er allerede ute av beskyttelsen sin. Ja. Og da kan den fort skade seg. Det er jo litt artig at han er der og liksom beveger seg og sånt. Hei, Ananar. Er mamma der? Sier dette? Kom, kom. Pappa, hun biter skikkelig hardt. Kom, hun tror at du skal stjele, kom, kom, så hun biter skikkelig kom, kom, hardt. Oi, kom, kom. Oi. Pappa! Å, så streng du er. Så streng. Stakkars deg. Nei da, det gikk bra. Der har vi begge to. Der er dere, ja. Så søte dere er. Og så er det storebror her, da. Her er storebror. Hvordan det føles det å bli storebror, da? Er det bra, eller? Er du fornøyd? Blir det gøy? Hei, du. Hvordan går det? Har du det bra? Er du fint med deg? Vet dere hvorfor jeg er på sminke? Det er fordi jeg har vært på dansing i dag. Ikke så masse, fordi vi hadde dårlig tid, vet dere. Så derfor er jeg bare på dette. Nå er han ute og spiser, da. så ja. dere med det? Oi, er du og får deg litt mat nå? Er det uh, nammi-nam? Før så var disse mye mer snillere. Nå har Nana og Jakoko blitt litt sånn. Kjedelige. De vil bare være inni huset. Da får ikke jeg lekt med dere. Du har jo en tendens til å skal bade han hele tida, og det er han litt lei av. Så han er jo litt redd. da. Og grunnen til at du liker å bade han, det er jo for at da klarer han ikke å fly, og da blir han mye mer tam. Det er jo derfor du liker det. Han han bare koser med. Han biter ikke hardt. Jo da, det der det var et dødsbitt. Pappa. Jeg så det. Filmen slutter nå.